Hva er det egentlig dere har gjort på dåpsskolen? Vi lærer om Gud og Jesus. Ja, veldig mye om det. Vi lærer historier fra Bibelen. Ja, det gjør vi. Det var jobben hans å samle inn penger. Han samlet inn noe som heter skatt. Men har dere lært noe om ting som er inne i kirka? Ja. Ja. Først. Eksempel prekestolen. Hva er det dere kan vise meg som dere har lært her inne? Da? Vel, de. Altså, det underste er Jesus fødsel, jul. Og det over det, det midterste, det er Jesus død, påske. Og det øverste er kristen himmelfartsdag. Jesus, når han kom opp i himmelen. Oh, ja. Men hvorfor henger det her i kirken, tror du? For vi skal lære om andre ting som vi ikke vet. Ja. Tenker vi på Gud når vi ser det? Alle når de små som blir døpt, så gjør presten at de får bli døpt 3 ganger for hodet. De gjør, presten gjør sånn på hodet til babyen 3 ganger. Ja. Og til slutten så tar han vann på fingeren, og så tegner han et kors. Tar vann på fingeren? Ja. Hvordan gjør han det da? Han gjør sånn og dypper fingrene ned og gjør det på pannen. Se, han gjør sånn og så sånn. Men han snakker med en bok på det hemmelige rommet. En bok på det hemmelige rommet? Ja. Vet dere hvor dette hemmelige rommet er? Ja, selvfølgelig. Hvor er det, Kaja? Der oppe. Der oppe? Oppe der et sted. Jeg tror det er der vi leser. Oh, men om jeg kan gå opp og se, kan dere vise meg? Hva er det hemmelige rommet? Ikke si det til noen annet enn de som går eller jobber på dåpsskolen. Det er skikkelig viktig. Det kom en kjempemørk lyd, nesten som en tåkelur eller fløyten på en stor båt. Alle lo igjen. Kan du spille en sang på orgelet, spurte Stian. Ja visst, sa Lars. Så spilte han på de svarte og hvite tangentene, så lyden bølget ut av de blanke skorsteinene. Ikke si det til noen. Er det hemmelig? Ja. Hvorfor tror du det heter hemmelig i rommet? Vi skal lage pynte en sånn... Et bilde. Jeg skal ta med et bilde igjen, for det er en bønn som står på den. Da skal vi ta og be sammen helt til slutt. Og da er det de i gule grupper som skal få komme fram 2 og 2 denne gangen og tenne hver sitt lys. Og så kan de enten si en bønn høyt eller en bønn inni seg. At Gud er alltid inne i hjertene våre. Ja. Og det er vår forandring. Jeg ønsker at alle har en familie.
Hva er det dere tenner lys her for? Fordi da kommer det opp til himmelen. Så ser Jesus og Gud der.